Tema realfag og programmering i framtidens lektorutdanning. Og paneldeltakerne blir presentert av moderator, leder av debatten, som er Lars M. Johansen, som er professor på Institutt for realfag og industrisystemer, Høgskolen i Sørøst-Norge. Så vær så god. Takk. Ja, velkommen til debatt om programmering og realfag i framtidens lektorutdanning. Deltakerne i dag, det er fra, på min høyre side, da, kunnskapsministeren. Det er professor Arvid Sikveland, som er ved Høgskolen i Sørøst-Norge, professor i matematikk. Det er Rita Helgesen, som er leder av Norsk Lektorlag. Så er det Anders Malte Sørensen, som er professor ved Universitetet i Oslo og leder av Center for Computing in Science Education. Og så er det Kristin Borge, som er førstelektor ved Matematisk institutt og tidligere leder av, og tilsatt ved Universitetet i Oslo. Ja, så debatten i dag, vi vil konsentrere oss om forslaget fra myndighetene om å innføre programmering som et kjerneelement i matematikkfaget. Ludvigsen-utvalget foreslo jo at dybdelæring skal innføres fordi det har vært for mange fagområder i skolen, inne i hvert fag. Så det sies fra sentralt hold da at programmering skal inn i matematikkfaget. Men høringen i høst viste at dette forslaget er veldig kontroversielt. Så statsråd Asheim, dybdelæring betyr vel ikke at man skal ha flere temaer inn i et fag. Hvorfor bør programmering legges inn i matematikkfaget? Altså, det er viktig å si at altså noe av grunnen til at vi mener at dette bør kobles til matematikk og naturfagene spesielt, er jo fordi man, altså fagfolkene, jeg er jo heller ingen programmerer, men sier at man må forstå algoritmisk tankegang, og at dette henger sammen med mattefaget. Så har du helt rett i at vi for det første er veldig tidlig i prosessen. Vi har sagt at altså, dette er et første utspill, også for å få tilbakemeldinger på hvordan dette kan forenes inn i de forskjellige fagene. Hvis det er stor motstand på det, så må vi se på hvordan vi skal gjøre det. Vi har ikke spikret dette. Men vi mener tilbakemeldingen vi har fått også er at nettopp du må forstå den algoritmiske tankegangen for å forstå hvordan datamaskinen fungerer, hvordan koding fungerer. Men det andre er jo at vi helt riktig fornyer fagene ganske grunnleggende og skal ha mer dybdelæring. Og det er et mye større arbeid som nå forskjellige faggrupper jobber med. Jeg vil legge til i tillegg så leder nå Ragnhild Lid et utvalg som vi kaller for Lid-utvalget, som skal gjennomgå den videregående skolen i Norge. Der har det i realiteten ikke skjedd store endringer siden 1994. Og det er all grunn til å se på hvordan det er lagt opp, hvordan fagene er fordelt, om studieforberedende faktisk er studieforberedende. Altså at man lærer for eksempel å lære, hvordan man skal studere på en god måte og så videre. Og vi ser på hvordan yrkesfagene skal gjøres mer relevante. Sånn at det gjøres veldig mye arbeid, og vi har ikke spikret dette, men det er, tror jeg, god grunn til å koble koding og digital kompetanse også til matematikkfaget og naturfaget, fordi det er den måten å tenke på. Inger Kristin Borge, hvorfor stritte imot digitalisering og programmering er jo noe som må inn i skolen? Både Sverige og Finland har valgt å legge programmering til matematikkfaget. Så hvorfor stritte imot? Skal vi se. Nå kan vi jo koble oss litt på hva Liv Sissel har snakket om for så vidt. Men det er ikke noe galt med norske elever. Altså vi... internasjonale resultater viser at norske elever er veldig gode på å følge ting de blir lært. Altså de er godt programmert, for å si det på den måten, men de skjønner ikke hva de gjør. Og det er det vi er ute etter, fordi når det gjelder dybdelæring, det er for mye som ligger i faget vårt allerede. Det er et fag med nok utfordringer, som det er. Og nå får vi inn et annet fag som kommer til å stjele mye tid fra faget vårt.
det som kanskje mest problematisk jo at dette ikke faglig begrunnet hvorfor det skal inn I matematikkfaget. Altså matematikkdidaktisk forskning peker faktisk I en ganske annen retning enn det å legge inn det at elevene skal forstå algoritmisk tankegang, for det mye fokus på hvordan og ikke hvorfor. Altså å forstå faktisk hva man holder på med. Og det må inn først. Altså vi må gi, I skolen må vi gi grunnlaget til elevene før de kan da komme I gang med Nei, fordi altså, ikke sant, det mener jeg som sagt, vi har ikke spikret dette, den type innspill må vi ta med oss inn I det, ikke sant? Men igjen så det da andre fagfolk som sier at dette helt logisk å ha inn I matematikkfaget på grunn av algoritmisk tankegang. Sånn at vi må forsøke å manøvrere inn I dette. Men det vi gjør nå, og jeg erkjenner at det en svær jobb, det nettopp at vi skal rydde I fag. Og det betyr også at noe skal ut av fag. Det blir bråk. Ja. Det skal jeg love deg på det bråk. Ja. Jeg var på en konferanse med 150 norske lektorer, hvor tema var hva skal ut av norskfaget. Hvis du lurer på hvorfor det blir krig I verden, lag den konferansen. Det var ikke med panelet, det var jo I salen, det var krig. Og poenget at det anerkjenner jeg at det kommer til å bli tøffe diskusjoner som vi nødt til å ta, nettopp fordi veldig mange lærere sier at det for mye inne I fagene. Jeg har selv måttet også synge på internett, fordi vi har tatt ut ordet sang av overordnet del. Fordi vi nå sier generelle kunstuttrykk. Sånn at jeg tror alle skal måtte beskytte sitt fag og sine fagområder, samtidig som alle mener at noen må ut, men ingen vet hva som skal ut. Nei, fordi, og det den store vanskelige diskusjonen som politiker. Da. Ja, fordi at det jo handler om å gi altså, elever og lærere tid og ro til faktisk. Altså, vi må lære hjernen vår å fungere, for å si det sånn, før vi lærer en maskin å fungere. Nettopp. Rett og slett. Ja. Og det må vi ha tid og ro til, og det ved å da begynne å legge inn også programmering I tillegg, så vil det stjele all for mye tid, og da får vi I hvert fall ikke muligheten til å utvikle hjernen vår. Ja. Malte Sørensen. Jeg tenker at det å legge inn programmering har på et vis, det tre nivåer på det. Det første på et vis, skal vi lære elevene å programmere? Det en nyttig ferdighet som elevene trenger I det hele tatt på skolen? Og det tror jeg egentlig kanskje ikke så omdiskutert. Jeg tenker på mange vis som Steve Jobs på et vis, han sier at alle barn bør lære å programmere fordi de lærer det å tenke, og det klart vi skal jo lære barna våre å tenke, også slik vi tenker når vi skal jobbe I en digital hverdag, og da trenger vi å først kunne forstå det verktøyet som vi bruker, og vi trenger å kunne mestre det verktøyet vi bruker, og det krever en form for dyp kunnskap om det verktøyet. Så jeg tror programmering skal inn på et eller annet vis. Så spørsmålet, det andre spørsmålet da, hvor skal det inn? Jo, sannsynligvis dette noe som skal inn veldig mange steder, fordi det påvirker mange fag, så det kommer til å påvirke matematikkfaget, fordi at matematikkfaget har endret seg. Det ikke slik lenger at matematikk slik det var for 30-40 år siden. Det helt annerledes I dag, slik det brukes. Og det vi også nødt til å lære opp elevene I. Så det betyr at det en del nye elementer som inn, og det en del elementer som ut. Men en tredjedelen av det det matematikkfaget som skal ha hovedansvaret for programmering. Og det tror jeg også det finnes veldig gode argumenter for. Blant annet, matematikk jo på et vis et grunnleggende metodefag som går inn I veldig mange andre fag. Vi lærer systematisk matematiske ferdigheter, og så brukes de ferdighetene I andre fag. Slik vil det også kunne være med programmering, hvis vi skal kunne bruke dette, eller algoritmisk tenkning, skal bruke de andre fag, så det avhengig av å vite og ha en god kontroll på hvordan progresjonen I opplæringen I dette faget. Og det har man lang erfaring med hvordan man skal gjøre I matematikk. Så det en grunn til at dette som metodefag bør knyttes sammen med matematikk. Det andre går rett og slett på tenkningen, at måten å tenke på ligger veldig nært opp til det som I utgangspunktet lærer elevene I matematikk. Den logiske måten å tenke på, den måten å bryte ting opp I enkeltproblemer og så løse det. Jeg tror også, den siste delen, dette jo egentlig bare en slags innspill til de didaktiske miljøene. Dette jo en kjempemulighet. Vi burde finne ut av hvordan vi skal gjøre dette på best mulig vis. Det kommer til å skje. Vi kommer til å lære barna våre å programmere. Vi kommer til å integrere det I skolen. Det kommer til å komme inn I matematikkfaget. Fordi det sånn vi bruker matematikk nå. Det går ikke an å gå ut etterpå og bruke matematikk uten å kunne bruke en datamaskin. Så det må inn. Da det en didaktisk utfordring og finne ut hvordan skal vi få det til. Vi kan ikke si, vi kan ikke la være å innføre det. For eksempel fordi at det skal være et problem for arbeidsminnet for elevene. Da må vi ordne det sånn at vi får det til hvis vi mener at dette viktig. Så dette egentlig en diskusjon om hva de viktige elementene I fagene. Og så etterpå så må vi finne ut hvordan kan vi, basert på didaktisk forskning, finne ut hvordan vi skal få det til hvis vi mener det viktig. Rita Helgesen. Jeg registrerer med glede at kunnskapsministeren også stiller litt sånn forbehold når det gjelder om dette må inn I fagene. For en grunnleggende premiss for hele fagfornyelsen jo at det fagmiljøene som nå skal utarbeide de nye læreplanene I fag.
Og da må vi jo lytte til fagmiljøene, og her det jo absolutt litt blandede signaler, men vi, våre medlemmer og fagutvalgene I matematikk og fysikk jo helt klart veldig betenkt, for det handler både om tid, og det handler om hva skal ut, og det handler om hva man faktisk nå har problemer med å få tid til. Og Liv Sissel, du har jo snakket om akkurat det. Det jo det som problemet I dag. Og så det ikke minst dette med kompetanse. Hva slags kompetanse har lærere I grunnskolen, og I og for seg også I videregående, til å begynne med programmering? Og så det jo, dette jo et middel, ikke nødvendigvis et mål I seg selv. Og det handler om fagets grunnleggende begreper og grunnlagskunnskapene. Og da det ikke sikkert at programmering skal inn på det nivået som det legges opp til nå, men algoritmisk tenkning for all del, og så spørs det hvor det skal inn. For eksempel som et valgfag I ungdomsskolen, og selvfølgelig som programfag I videregående skole, og kanskje også I andre sammenhenger. Det ikke sånn at vi ikke skal ha det inn I det hele tatt, men det å pålegge at dette skal inn I matematikkfaget, da gjør dere det motsatte av det ekspertgruppen for lærerrollen har sagt. Nå skal vi ha fagmiljøene som skal bestemme. Vi skal ikke ha politisk styring av innholdet. For det skal være forskningsbasert. Det skal være fagmiljøene som skal ha det avgjørende ordet her. Asheim? Du har helt rett I det, Rita. Dette her noe som nettopp vi har sagt at det, altså, det jo ekspertgrupper, faggrupper, også med profesjonen som jobber med dette. De gruppenes jobb ikke bare å komme med innvendinger til forslag, men å komme med forslag til løsninger. Og det mener jeg, ikke sant? Når vi har valgt nettopp å ikke si at politikerne skal sitte på toppen og bestemme disse tingene, men det skal gjøres I samråd med sektoren, så det også et ansvar som sektoren, og som sektoren har ønsket at vi skal gjøre på den måten, så det også et ansvar som sektoren har. Så det ikke bare, ikke sant? Fordi det finnes 1000 gode argumenter mot å gjøre alle endringer I alle fag. Spørsmålet nå hvis alle samtidig mener at fagene må endres, hvordan skal vi da finne løsninger på det? Så det mener jeg veldig, veldig viktig. Når det så kommer til kompetansen for eksempel programmering I grunnskolen. Jeg har vært og sett på flere barneskoler som har fått lærere nå, lærerspesialister som vi har utdannet, som gode på dette. De sier jo selv, jeg utdannet pedagog, de som lager disse for eksempel veldig enkle programmene, altså få hun prinsessen I Frost da, til å gå I ring, for eksempel, som et sånt program. Det jo laget av veldig flinke programmerere som lager spill til små barn. Med andre ord, det tar ikke henne fryktelig lang tid å lære seg hvordan hun skal lære det videre. Og så lærer barna på veldig enkel måte forskjellen på 45 grader og 90 grader for å få henne til å gå I firkant eller I sirkel eller hva det måtte være. Det så enkelt, men samtidig så bruker de koding for å forstå den helt grunnleggende infrastrukturen I samfunnet de lever I. Altså noe så grunnleggende som hvorfor går skyvedøren opp når du kommer og går bort inn, ikke sant? Det så enkle ting som det. Og det handler om å gjøre helt tidlig I skoleløpet, så derfor sier vi at det skal være grunnleggende kompetanse fra grunnskolen. Så sier vi at det skal tilbys som valgfag på ungdomsskolen, at det skal være obligatorisk å tilby det. Og så sier vi at dette må inn I fagene på flere måter. Så for all del, jeg full forståelse for at fagpersoner, for eksempel innenfor matte, har innvendinger til dette, veldig gjerne, men kom også gjerne med forslag til løsninger på hva som bør ut, eller hva vi skal gjøre med fagtrengselen I fag. Arvid Sikkeveland. Ja, da snakker jeg fordi jeg kjenner av de rene matematikerne, og vi skal selvfølgelig si noe, men det jo ikke vi som skal komme med løsninger for hvordan man skal få programmering inn I skolen. Ja, to hovedpunkter, og så ta programmering inn I grunn- og videregående skole. Det kanskje litt lite gjennomtenkt. Det ikke nok fag I den videregående skolen og I grunnskolen allerede nå? Blir ikke det her enda verre? Skaper det ikke enda flere tapere? Det skal ikke matematikerne mene noe om. Men det vi kan mene noe om, at det direkte dumt å ta programmering inn I matematikkemnene. Det et helt annet fag. Det akkurat om du skulle ha hatt historie eller norsk undervisning inn I matematikkfaget. Det kommer til å være enda vanskeligere, fordi at de elevene som sliter med matematikk, de sliter også med programmering, så det kommer til å bli enda verre å gjennomføre matematikkfaget. Og for det tredje så det et veldig dominant fag. Det tar
interessen bort fra alt annet, og spesielt dybdeforståelsen. Og det, vi kunne ha vært litt nyanserte her, men det går ikke an. Det er, informatikk og programmering er et veldig dominant fag. Du kan ikke ha en blå sokk sammen med resten av hvitvaska, det går ikke altså. Så her må vi bare være, stå sammen og holde sammen og vite at matematikeren er faktisk imot den innføringen her. Mm-hmm. Malte Sørensen. Jeg tror det er verdt å huske på at dette er nok også en intern diskusjon i matematikkmiljøene, og det er en lang krangel mellom to områder i matematikk som representerer den rene matematikken og den mer anvendte matematikken. Og mange av de som arbeider med anvendt matematikk har jo opplevd at faget deres har blitt veldig nyttig på et vis, ikke sant? Så den har vokst ganske voldsomt på bekostning av den rene matematikken. Så jeg tror man må tenke på at det er en sånn fagdiskusjonsbakgrunn som ligger bak her også. Og så er det en viss sånn sampling bias når man går ut med et forslag, at man får nok flere innspill fra de som er mot enn fra de som er for, tenker jeg. Og så tror jeg ikke vi kan argumentere ut fra manglende kompetanse. Da jeg gikk på skolen for 30 år siden, så husker jeg at jeg var veldig, egentlig litt sånn overrasket over at læreren ikke kunne programmere. Men nå er jeg kanskje enda mer overrasket over at mine barn går på skolen, og lærerne fremdeles ikke kan programmere bedre enn barna mine. Og sånn kan det ikke være om 30 år, altså. Da må vi må gjøre et stort løft, hvor vi går inn og sier at dette er faktisk en viktig kompetanse i samfunnet, og da er vi nødt til å sørge for at dette gjenspeiles gjennom hele skoleløpet, også slik at det blir enklere å heve den kompetansen når man kommer på høyere nivå, og skal bli lektor eller lærer og gå ut i skolen. Rita Helgesen. Ja, når det gjelder kompetanse, så snakker ikke jeg bare om kompetanse i programmering, men jeg snakker faktisk også om den generelle matematikkompetansen og kompetansen i naturfag, for eksempel. En av tre lærere i grunnskolen har null eller svært få studiepoeng i faget matematikk. Det er altså det grunnleggende. Og i naturfag så er det altså 4 av 10 som mangler eller har svært lav formell kompetanse. I videregående skole så har også andelen som da har høyere utdanning, hovedfag eller høyere, gått kraftig ned. I 1971 så var det 80% av alle som jobbet i videregående skole hadde hovedfag. 25% av dem var realfagslærere. Nå er andelen realfagslærere med mastergrad/hovedfag 5%. Det er faktisk en større bekymring enn kompetansen innenfor programmering. Vi må jo begynne med det grunnleggende. Hva er det de som skal undervise i matematikk har av fagfordypning? Det trenger vi først. Og for all del så får vi putte på med programmering hvis det ender opp med at man trumfer gjennom det på tross av motstand i fagmiljøene. Jeg tror du må begynne med å tenke på hvilken kompetanse man ønsker at elevene skal ha, ikke hvilken kompetanse vi i dag har mulighet til å tilby dem fra den lærerstanden vi har. Hvor skal vi være om 20-30 år? Det er det vi må tenke på, ikke den kompetansen som vi i dag har. Ja, nå er det jo sånn at de som går i skolen nå, de er utsatt for de lærerne som er i skolen nå. De må vi faktisk også tenke på. Og så er det veldig flott at vi nå får masterutdanninger med spesialisering på fag. Men disse er ikke ferdige nå. Det er ganske langt frem. Så derfor er det et stort løft, og da må vi tenke gjennom hvordan vi skal gjøre det løftet. En god del, hvis du for eksempel ser på de som er realfagslærere som kommer ut fra Universitetet i Oslo, så har de en kompetanse som akkurat den som skal til for å gå ut og gjøre dette på skolen. Det kommer til å komme flere. Jeg tror først må vi bli enige om hvor det er vi skal. Da tror jeg det er viktig å tenke på hvilken vei har faget utviklet seg. Og faget, for eksempel matematikkfaget, hvordan det brukes, har utviklet seg enormt de siste 30 årene. Og det er vi nødt til å ta hensyn til, fordi det er det som bestemmer hvordan arbeidslivet som elevene etter hvert skal ut i her. Og så er det et slags sånn demokratisk problem også, at vi er nødt til å faktisk kjenne til og mestre det samfunnet vi lever i. Da tror jeg det også er viktig å tenke på at dette ikke bare bør være et tilleggstilbud, eller kanskje et valgfag, fordi da får du en god del selvseleksjon, kjønnsseleksjon, som er uheldig for hvordan det faget vil, skal vi si, spille sammen med arbeidslivet og fremveksten av arbeidslivet i fremtiden. Kristin Borge, hadde du en replikk? Det handler om at skolen skal gi et godt grunnlag for, og hvis vi gir skolen et godt grunn, altså hvis skolen gir elevene et godt grunnlag for videre studier, så er det ikke noe problem å få de dit hvor næringsliv og arbeidsliv da ønsker å ha de. Men hjernen vår har ikke endret seg så mye, selv om teknologien rundt oss har endret seg så mye. Så altså, dere snakker om metode, men i matematikkfaget så vil vi jo faktisk litt bort fra metode.
måten å tenke på. Vi ønsker forståelse, vi ønsker at elevene forstår hva de faktisk gjør for noe, og virkelig altså gi dem et godt grunnlag før de da, som sagt, kan begynne å si hva, fortelle hva, en maskin hva den skal gjøre for noe. Og det det vi trenger tid og ro til. Så, og så hvis dette her hvis programmering så viktig, så bør det kanskje være et eget fag? Nei. Ikke sant? Nei, og vi må definitivt ikke gå i den fella når vi fornyer skolen nå, hvor vi sier at hvis det viktig, så må det være et eget fag. Dit må vi ikke. Det betyr at vi i mye større grad må snakke om noen overordnede kompetanser som alle barna skal ha, som også kanskje tverrfaglige. Ikke sant? Så kanskje har vi for mange fag i norsk skole, ikke for få. Så det vil jeg veldig bort fra, og jeg kunne gått i debatter hver dag med noen som vi har et nytt fag inn i skolen, enten det personlig økonomi, eller det hva det måtte være da, drama som eget fag, det noen som har foreslått, og så videre. Så det jeg ikke for. Men jeg mener at, jeg var og så på det som Anders driver med oppe Universitetet i Oslo også, snakket med studentene der, som de selv sa, hvis du skal klare å fortelle en datamaskin hvordan den skal gjøre noe, for å lage et program som gjør at jeg senere mye lettere kan gjøre det selv, så må jeg definitivt forstå hva jeg forteller datamaskinen. Ja. Så det forutsetter jo dybdelæring på en helt annen måte å kunne drive med dette. Jeg var på Valler videregående skole, som en av tre skoler nå som gjennomfører lignende prosjekter på videregående nivå. Og det som man ser jo ikke først og fremst nå har lært i programmering, det en helt ny måte å forstå faget på, som en veldig interessant, altså jeg mener at det noe som man i hvert fall bør angripe med en viss positivitet da. Og gå inn i og se hvordan fungerer dette, hvordan lærer man nettopp faget på en god måte, med andre metoder og med en teknologi som kommer til å prege ikke bare samfunnet vårt, men arbeidslivet i en mye større grad enn tidligere. Men matematikkdidaktisk forskning, altså det de som da prøver å finne ut hvordan man skal jobbe med faget, det peker jo faktisk i en ganske annen retning. De snakker jo til og med at algoritmisk tenkning litt sånn i motsatsen til kreativitet, de faktisk. Så her må man kanskje faktisk være også litt sånn forsiktig i forhold til det. Så man også skal være forsiktig med å si forskning viser. Ja. For her også spriker det betydelig, altså. Men Asheim, en arbeidsgruppe opprettet av Utdanningsdirektoratet foreslo i 2016 at det skulle opprettes et nytt obligatorisk fag i grunnskolen som skulle omfatte teknologi og programmering. Ja. Hvorfor hører man ikke på det rådet? Fordi vi ikke vil ha flere fag i skolen. Rett og slett. Altså, og jeg tror at det veldig farlig, uansett hvilken gruppe man snakker med, at det saliggjørende å lage et nytt fag. Da er det ikke nok timer i døgnet. Hvis alle som vil ha et nytt fag skal få et nytt fag, det går ikke. Og det som har vært egentlig hele bakgrunnen for alt fra Ludvigsen til Stortingsmelding 28, til der hvor vi nå, hvor vi jobber med dette konkret, er at skolen gang på gang har sagt det for mange fag, det for mye press. Norskfaget renner jo over det, tre karakterer i norskfaget. Så kan jeg åpne hele sidemålsdiskusjonen. Men poenget at det jo, ikke sant, det har blitt et fag som man putter alt inn i. Ok, hvis vi skal rydde, så må vi rydde. Men da kan vi ikke si ja til alle som etterlyser et nytt fag. Ok, Sikveland. Ja, nå det jo sånn at en god dybdeforståelse av matematikk gjennom år, spesielt algebra, gjorde da at man kunne utvikle noe man kalte et program, et programmeringsspråk, ikke sant? Vi lagde disse Turing-maskinene, det var matematikerne som gjorde det. Nå blir det da brukt mot oss, ikke sant? Nå skal vi lage virvar igjen av de flotte modellene vi hadde. Det litt trist. Ja, Malte Sørensen. Jeg tenker jeg ville si det motsatt. Dette helt fantastisk. Det bringer på et vis alle disse matematiske verktøyene ned så mange kan bruke dem på et enkelt vis. Det må jo være en seier for matematikkfaget og ikke det motsatte. Kristin Borge. Ja, du siktet til dette utvalget, Sandutvalget, som er da sett på teknologi og programmering, hvordan det skal implementeres i skolen, og de sier jo blant annet at den forskningen som dreier seg om undervisning og læring av programmering som fag er preget av at det først og fremst i høyere utdanning dette har foregått, og denne debatten som Anders sikter til også litt sånn universitetspreget. Vi snakker litt om skole nå, og dette betyr altså at vi skal legge inn et fag som ikke vi da helt vet, men det utfordring som dere sier til oss som jobber med dette her, selvfølgelig, men vi vet altså ikke hvordan dette skal gjøres i det hele tatt, og så skal vi bare legge dette inn i et fag som allerede har mange utfordringer fra før. Det et uvitenskapelig eksperiment. Men det gjør vi jo ikke. Altså, med respekt til meg, vi sier jo ikke, så nå, fra neste høst, skal vi putte programmering inn i matte.
Lykke til med det da, mattelærere. Ja. Da hadde det vært helt syk ting å gjøre. Ja. Det gjør vi jo selvfølgelig ikke. Nei. Men det vi sier, det at vi skal ha dette inn som en grunnleggende kompetanse I den store fagfornyelsen vi driver med nå. Og vi har lansert utifra andre forskere som sier at en viktig, altså to fag som naturlig å knagge dette på, matte og naturfag. Så sier vi ikke at vi har spikret det. Vi sier at dette en diskusjon vi skal ha. Men det vårt første utspill. Og så det på en måte en diskusjon om det. Og jeg mistenker av og til når folk skal foreslå et nytt fag, så det fordi de ikke vil ha det I sitt fag. Og det ikke god nok argumentasjon for å lage et nytt fag på timeplanen. Men nå, du sa at vi skal være litt forsiktige med forskning viser, så nå skal jeg da sikte til erfaring. All erfaring tilsier at når man tar noe sånt som dette inn I et fag, så går det veldig mye tid. Mm. Og altså den første reaksjonen fra lærere jeg fikk var jo at dette da ikke dybdelæring. Nå skal vi gjøre enda mer I faget vårt, og altså, vi har ikke tid, og da blir det enda mindre tid til å prøve å forstå hva man holder på med I matematikkfaget. Mm. Og det det jo mange som sliter med allerede, så, og det virkelig en stor bekymring. Altså. Mm. Skal vi på slutten prøve å se om det noen spørsmål fra publikum? Jeg har to stykker som har tegnet seg, Liv Sissel, og så har vi en her nede. Jeg tror du var først, så da begynner vi med deg. Ja, mitt navn Nils Vår Johansen, Matematisk institutt Universitetet I Oslo. Jeg har et par ting som jeg vil kommentere utifra diskusjonen. Det ene at kunnskapsministeren sier at fagfolk sier, jeg vil gjerne vite hvilke fagfolk. Hittil I debattene I avisene, jeg har vært og lest alle høringsuttalelsene fra første runde, så alle matematiske miljøene har vært negative. Malte Sørensen fra Fysisk institutt og beregningsorienterte riktig nok veldig positive til det, og programmering positivt, men ikke som en del av et kjerneelement I matematikk. Og det faktisk litt I strid med det du da sa. Kjerneelementgruppa I matematikk sier at det gode argumenter for at opplæring bør legges til et eget fag. Styrende myndigheter har I middel til kommet til at det skal være en del av matematikkfaget. Så dette har kommet som et dekret fra departementet og ikke fra fagmiljøene I hvert fall. Og så det det ene. Og det andre, det du sier at I norsk der har man ødelagt faget ved å dytte for mye inn I det, så det blir et virvar. Det jo nettopp det du nå foreslår å gjøre med matematikkfaget. Dytte mye inn I det, så det blir et virvar. Så jeg skjønner ikke helt det bildet og den sammenligningen. Men, ja. For å begynne, bare for å gjengi dette helt korrekt. Vi sier det ikke vurdert eller besluttet hvordan og på hvilken måte programmeringen skal inngå I ulike fag. Det viktig at vi får frem ulike synspunkter så tidlig som mulig. Derfor spiller vi det også ut tidlig. Ok? Det andre at, ikke sant, jeg helt enig, vi skal ikke fylle gjøre som vi har gjort med norsk, da, bare fylle mattefaget med nye ting. Oi, hvor skal vi gjøre dette? Vi slenger det på matte. Helt enig, det ville vært veldig problematisk, og det ville vært det motsatte av det vi egentlig prøver å gjøre med fagfornyelsen. Men det betyr jo ikke at nye kompetanser vi ser at elevene trenger, ikke skal inn, fordi alle fagene fulle. Det betyr at det blir en mye tøffere diskusjon, også for matematikere, men også for profesjonen, læreprofesjonen, på hva det da som det viktigste? Og hva det vi skal prioritere, hvis noe skal ut? Så spørsmålet, ikke sant? Og igjen så blir man hele tiden beskyldt som politiker for på den ene siden, og hele tiden skulle overstyre og sånn, men på den andre siden, hvis man ikke overstyrer, men sier dette med profesjonen finne ut av, så får du bare innvendingene. Og jeg mener helt oppriktig at dette noe som profesjonen må finne ut av selv. Jeg mener, det derfor vi har satt ned disse ekspertutvalgene, det derfor vi har satt ned med partene, det derfor de jobber nå langsiktig, også utvalg med videregående skole. Men det kommer til å bli bråk. Altså det kommer til å bli diskusjoner. Og jeg mener at vi også må kunne ha en fordomsfri diskusjon om hvilke nye kompetanser vi ser at skolen skal ha, som gjør at andre kompetanser kanskje må justeres ned. Jeg savner å svare på hvilke fagfolk var det dere støttet dere på når dere sa at du skulle inn? Ja, jeg har ikke navnene på dem nå, men vi... Folk sier oss, har du? Ja, men vi viser jo til dette digitaliseringsstrategien, men jeg har ikke det liggende foran her nå. Lederen for det utvalget som kommer med kjerneelementer jo Tom Lindstrøm fra ditt institutt. Mm. Ja, men de påstår ikke, de sier at de mot det. Tom sa på smøt I norsk matematikk, at hvis han hadde visst at det skulle være en del
av kjerneelementene, så hadde han ikke sagt ja til å ta jobben. Ja, det stemmer ikke med det inntrykket jeg har. Ja, men det stemmer med det Tom sa til deg da, men... Vi må ha et par spørsmål til Liv Sissel Grunnmo har bedt om å få ordet, og så har vi en til, tror jeg vi rekker. Jeg er helt enig med Anders Malte Sørensen i en ting. Hva er de viktige elementene i faget? Og jeg er helt enig med Åsheim i, vi må være åpne for en verden i forandring. Jeg tok kurs som lærer på 80-tallet i programmering, og jeg programmerte i 4-5 forskjellige språk. Vi laget et lærekurs da på sommeren. 6 uker så skulle vi liksom lære grunnleggende programmering på Universitetet i Oslo. Strykprosenten var vel nærmere 60%, og jeg sto, ikke fordi jeg så veldig begavet, tror jeg, men fordi jeg hadde algebra i bånd. Jeg kunne behandle elementer, altså symbolbehandling, behandle språket, og det var grunnlaget. Det har vært grunnlaget for alle de forskjellige andre typene programmering jeg har vært inne på senere. Og da er vi inne på det du sier, ja, det viktige. Algebra er vi verdens dårligste på. Du hørte det kanskje ikke, men jeg tillot meg å si det her tidligere i dag. Det har vi over 20 år sett. Og så ser man, henviser man til Finland og Sverige. Og hva er det som er typisk for Finland og Sverige? Det er de to landene som faktisk har, særlig Finland, vært framhevet som godt. Og de har ramlet som steiner fordi de har lagt for lite vekt på den typen matematikk som for eksempel er algebra. Og så griper man, når noe er vanskelig, så er det lett å gripe til et enkel løsning, slankepillen, altså et enkel løsning. Og vi har sett det tidligere også, hvor vi har brukt kalkulator. Vi har gode data over 20 år, hvor vi har spurt om bruk av kalkulator i ulike land. De landene som gjør det godt i matematikk er de som, ja, de bruker kalkulator, men meget bevisst, ikke som en sånn løsning, automatisk løsning. For teknologi er ikke en automatisk løsning, du må ha grunnlaget for det. Og legger du det inn når allerede vi er så dårlige, Så gjør du at det, hva skal jeg si, du lager større forskjeller, særlig de elevene som sliter litt i algebra, kommer til å få enda større problemer. Og da er vi inne på det, du hentet Finland, og jeg sa innledningsvis, se til de landene som gjør det godt da. Se til land som Slovenia, eller kanskje enda til østeuropeiske land som asiatiske land som Japan. De bruker teknologi. Japan har mye teknologi, men de bruker det bevisst. Det er ikke noe sånn, nå skal vi redde oss, for nå går vi ned. Det er veldig farlig, og Norge blir utsatt for et ekstremt kommersielt press. Vi er rike på godt og vondt. Takk. Ja, jeg heter Jan Frode Hatlen. Jeg er leder for forvaltningsutvalget for elektroutdanningene ved NTNU, og er det motsatt av en matematiker, antikkhistoriker. Så jeg skal definitivt ikke si noe om innholdet i fagene her. Men vi har hatt en konferanse i 2 dager nå om elektroutdanningene for fremtiden, og vi har fokusert veldig mye på én ting, og det at lærerne skal være omstillingsdyktige. Og at man skal kunne tilpasse seg hvordan fag skal være fremover i tid. Og da mener jeg at det er veldig viktig at vi tar det på alvor også i sånne her debatter. For jeg synes veldig mange av innspillene som har kommet her er betraktningen av hvordan fagene er, og hvordan vi skal ivareta hvordan fagene ser ut, og hva det viktigste er nå. Og så har vi snakket 2 dager her om hvordan de her vi skal utdanne, skal kunne omstille seg i fremtiden. Er ikke her et eksempel på at vi trenger omstilling nå? Jeg kunne kanskje ha tenkt meg litt mer. Hvis man mener at man ikke skal endre noe her, så må man fremdeles ta det inn i en diskusjon om hvordan man skal være omstillingsdyktig. Og det problematiserer i hvert fall lektorlagets innspill om at vi må ta utgangspunkt i hva slags kompetanse lærerne har, for det vi sier jo, har jo sagt her i 2 dager, at de skal kunne ha egenskapen til å omstille seg. Takk. Er det noen som har lyst til å gi noen innspill? Vær så god. Jeg fikk jo en direkte henvendelse. Selvfølgelig skal vi utdanne elever som er omstillingsdyktige,
Men da må du ha en faglig basis. Det er hele greia. Og det er noen tradisjoner tilbake til antikken, faktisk, bare for å ta deg litt på ordet, som vi også faktisk skal ta vare på. Vi skal ikke hoppe på en masse nye trender og kommersielle interesser. Men selvfølgelig skal vi også være åpne for å bruke moderne teknologi der det er faglig relevant, og der det kan gi merverdi for elevenes læring. Selvfølgelig. Vi er ikke i steinalderen, og vi er heller ikke i antikken. Vi skal fremover, men vi skal tenke oss grundig om for hvordan vi forandrer hele skolesystemet.